Hallo, velkommen til en ny video. I denne videoen så skal vi, eller i denne julekalendervideoen, så skal vi teste ut de her stjernene. Skal vi se her, det som skjer nå, vi sa. Der. Ser du? Ser du? Og så setter man på. Så i dag, først skal vi prøve å lage Karlsson. Ok, da bare legger jeg en der, en. Kanskje jeg burde prøve å legge til ved siden her. Der, der, og så var det. Der. Karlsvogna. Sånn, og så skal vi lage en stor en. Nå skal vi nemlig lage Orion. Ok, så legger jeg bare den der for å se. Ok, Orion. Da har han to på toppen der. Så har vi den her gigantiske. Kanskje jeg burde ta det litt lengre opp. Åh, det var voldsomt. Ok, vi er der nå. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, der. 3, 4, 1, 2, 3. Og så trenger vi en siste. Der. Og så har vi Orion-spelten. Disse må lengre frem. Jeg skal vise dere på kamera etterpå, helt opp. Der. Der, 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 der. Trenger vi to til. Sånn. Okay. Thank you for watching. Like the video and subscribe.